Jeg har læst forskellige steder, at du blev mobbet, drillet i skolen, da du var barn, til tider. Aha. Kender du Aksel Sandemose, dansk-norsk forfatter? Ja, i Norge kender vi ham som nordmark. Ja, ja, og i Danmark kender vi ligesom Tordenskjold. Ja, det er rigtigt. Ja. Han skrev engang en roman, der hedder En flygtning krydser sit spor. Ja. Og der skriver han, at et barn vil helst være ligesom alle andre børn. Det er målet for et barn at være ligesom de andre, ikke? Og så er der nogle børn, som ikke kan være det af en eller anden grund. Og så efter en periode med for eksempel mindreværdskomplekser, mindreværdsfølelse, så kan de udvikle sådan en mærkelig, en besynderlig merværdsfølelse. Altså, okay, jeg er bedre end de andre. Sådan noget. Var det sådan, du følte det dengang? Ja, det går jo for, ja. Altså, han er jo ikke... Han er ikke borte, vet du. Han vet hva han snakker om. Mm. Han har sikkert gått den veien selv. Ja, det er helt klart. Man lever litt i balansen mellom total ydmykhet og megalomani, stormannsgalskap. Men det er jo et interessant spenn, det er bare viktig at det er et spenn, at det ikke er det ene eller det andre. Ja, men det er også de ting, der gør en til en stjerne, ikke? Altså de ting, som er annerledes i forhold til andre mennesker. Nei, det er rumpa mi, det. Hva? Det er bare rumpa mi som gjør det. Det har med fysiske... Nei, det er sånn... Det er mange sider akkurat det der. I dag er jo nettopp hele stjerne-ikonet ganske pulverisert, altså. Synes du det? Nei, det er det generelt, ja. Mm. Ja, ja. Det er jo ingen... det er ingen avstand lenger, synlig avstand fra en stjerne til en annen, på en måte. De er i en og samme lille kasserollen og koker og bobler, altså, om hverandre. Mm. Så det er ikke noe... Tidligere, vet du, så du jo disse heltene på lærrette, vet du, ikke sant, kom gående som kjemper, altså, ikke sant, enten de var små mygger eller hva de var, men de var veldig tydelige, altså. Mm. Det var også musikkstjernene, kan du si, ja. Og de var mye synligere og tydeligere før enn de er i dag, rett og slett fordi at det er ganske kaos i lærrene der, altså. Mm. Hvor man liksom har gjort alt for å oppfylle Andy Warhols... 5 seconds fame. Ja, everybody's famous for 15 minutes eller seconds eller hva søren. Det er ikke så stor forskjell om det er minutter eller sekunder det handler om. Men dette her, dette fungerer jo ikke i seg selv, for det sier seg selv at dette er en umulighet. Og folk har ikke plass til det. Altså noe som skal være unikt og gjør krav på å være unikt, det må faktisk kunne også være det. Du må ha en egenart som er tydelig. Og i dag så er det jo ikke det lenger. Altså markedsføringen har i den konkurransen som der foregår, så har den tatt helt av, for dette styres ikke av fornuft. Det styres egentlig av klatrebegjær og greed, på en måte. Mm. Og det fører jo til at frekvensen blir tettere og tettere, det blir mer og mer støyende, mer og mer høylytt. Mm. Og det handler ikke om... Altså, en størrelse er alltid relativ, ikke sant? Den står i forhold til noe annet. Mm. Og det som da nå vil skille seg ut i dag, i det støynivå som foregår fra skjermen i dag, ikke sant? Det er noe helt annet ofte enn det som gjorde det før, altså. For det står i forhold til da resten av det koket som skjer på TV. Altså. Ja. Det er også en meget stor utskiftning, ikke? Altså, det er mange som kommer opp og er der et år, altså. Det er ingen tålmodighet lenger for noe, fordi det går ikke. Man er avhengig av å ha en økonomisk sett, en turnover også, som er rask nok til at man kan fortsette. Mm. Det er jo litt parallelt med hva som skjer i politikken, bare at det er et litt annet temperatur på det her, men en politiker kan ikke sitte lenge nok til å faktisk være ordentlig virksom. Fordi det er ikke ro. Mm. Stolen hans er for ustabil, altså. Mm. Man må hele tiden passe på å prøve å sikre den. Og det er jo ikke der kreftene burde gå, altså. Nei. Hva skal vi gjøre ved det, synes du? Jeg tror du må gå til helvete først, og så kan det reise seg etterpå. Jeg tror det kommer til å koke opp i kålen, altså, rett og slett. Mm. Det gjør det, altså. Og så vil noe komme ut av det som faktisk... Det dreier seg om det det alltid har handlet om, altså. Er det bare fjerdrakten som bruser, eller finnes det faktisk noe i det som har hold? Og da må du kunne ha en... gjennom alt dette her, så må du kunne ha et focal point, altså, som er lenger frem, altså. Og hvor du...
Og vi ikke er opptatt av oppmerksomheten først og fremst, altså, men faktisk opptatt av det vi egentlig holder på med. Ja. Det har jo ingenting å si å komme på TV, hva betyr det? Det er jo, alle er jo på TV, noen er på TV hele tiden. Mm. Den står jo ikke stille, altså. Nei. Ikke sant? Det gløder jo fra skjermen, og så kan du skifte så mange kanaler du bare gidder å stille inn på. Mm. Det sier seg selv at dette her, det kaoset der, det kommer til å ta over. Folk kommer til å søke vekk fra det, altså. Ja. Og så vil de finne andre former, altså. Men det samme behovet, det som er behovet for i folk, som dekkes av, dette, av en stjernestatus, på en måte, det har alltid vært hos menneskene. Mm. Så det er ikke, du kan ikke bruke opp det. Men det man kan gjøre er å forkludre bildet så mye at man ikke lenger ser, altså. Altså, så må noen bryte løs fra det for å få hodet opp, altså, over dette kaoset, ikke sant? Og hva det blir, det vet vi ikke helt ennå. Mm. Måske skulle man tage til Brasilien og blive 20 år, og så lade det hele gå af helvede til herover, og så tage tilbage igen, når det bliver godt igen. Ja, kanskje det. Vi skal se en video til med jeg har, som hedder Stay on these roads. Lad os se det nu. Yes.